Vi skal over ifra ski og film da, som det var, og over til en helt annen kunstdisciplin, nemlig revy. Ja, da jeg ser at de gliser og sånne meningene kommer. At jeg ser litt snål ut, det vet jeg av erfaring. Folk syns visst at jeg en latterlig gestalt. En sørgelig klovn og en kjempetufs og raring. Malli stopper og ler av, men nesten overalt. Straks jeg viser meg, så begynner folk å glise. Åh, jeg kan bli så sinna, jeg kan bli så gæren, at jeg blir blind. Ja, se på han sitter der nå. Ser du noen sitter der og flirer? Åh, jeg kan bli så sinna, jeg kan bli så gæren, at jeg blir blind. Ofte spør jeg Rose når jeg får en vise. Hvordan skal jeg kle meg, hvordan skal jeg te meg, hvordan skal jeg gå? Altid får jeg samme svar. Du skal være lang og rar. Åh, jeg kan bli så sinna, jeg kan bli så gæren, at jeg blir blind. Ja, det vil jeg si at nå går over grensen. Jeg hør bare her hva som hendte meg i går. Naiv som jeg gikk jeg inn til Kalla Jensen og spurte en fyr, si meg, har de fena lår? Han som ekspederte lo seg nesten frønset. Jeg kan bli så titta, jeg kan bli så gæren at jeg blir flint. Og vet du hva han sa? Unnskyld meg, sa han. Det skulle vel ikke være herr Langgård ifra Tynset? Jeg kan bli så silla, jeg kan bli så gæren at jeg blir flint. Og her en dag så sa en mor som satt på trikken med sin lille spire som var cirka fire og som satt og gråt. Nei, ikke gråte nå, Johan. Se heller på den lange, rare mann. Jeg kan bli så stille, jeg kan bli så gæren at jeg blir blind. Det 23 år siden, velkommen til oss, Leif Juster. 23 år siden dette opptaket ble gjort. Lang og rar, det har du vært i 76 år og en måned akkurat i dag. Ja, det stemmer. Er det slitsomt å ha en sånn image, som det nå heter på moderne norsk, og bli oppfattet som lang og rar? Ja, nei, vi har jo vært lang og rar i alle disse årene, så det har jeg tatt med humør der, liksom. Men du har jo også hatt roller der du absolutt ikke skulle være lang og rar. Du har jo spilt karakterroller i din karriere. Jo da, det sluttet på Edderkoppen da, etter 25 år. Så ble jeg øyeblikkelig engasjert av Toralf Maurstad til Det Nye Teater. Og der fikk jeg jo da litt mer seriøse ting, og, ja, men dog lystspill da. Ja, men hvordan reagerte folk da? De var jo vant til at når Juster kom på scenen, så skulle det være liv og spektakel og skrål og skrik, og så skulle du være en seriøs person. Ja, det var jo litt smusling og leing nede i salen samme jeg kom inn da. Ja. Men da de skjønte liksom hva det var jeg skulle, hvordan rollen lå an, så dempet de seg ned, og så ble jeg tatt alvorlig altså. Ja, det har jo nærmest vært telefonstolpen i norsk revy, men og det var vel nok av tilhengere egentlig å spille sammen med? Ja, det var jo, til å begynne med var jeg jo veldig heldig da, for da hadde jeg jo Rose. Ja, visst. Og han var liten og tjukk, ja, ja. Og jeg da lang og rar, og så der var, det hjalp meg mye altså, å komme inn i, særlig da med han, som jo var en av toppene våre, og var i alle år. Og senere hen så ble det Ernst Diesen da, vet du. Akkurat. Og han var jo også liten og tjukk, vet du. Så det gikk fint. Ja, det har drevet med mye rart, Leif Juster, men noen skiløper som de guttene vi så nettopp i bildet her, det hadde jo ikke vært. Har du prøvd det? Å, jaså? Å, nei, kanskje. Du har ikke hørt om det? Nei, ikke. Nei, vel. Jo da, for det første så spilte jeg jo en film da, som het Fjols til fjells. Jo, ja, den har jeg hørt om, men hadde noen skiløper her. Og der skulle jeg stå på ski. Ja, du skulle, ja. Men så hadde jeg jo hovedrollen i hele filmen, vet du. Og da er instruktøren og produseren da, for filmen er jo redd for at denne mannen skal ødelegge seg og sånt. Ja, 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 brekke fyrstikken, ja. Ja, så fikk ikke lov til det. Så jeg fikk en stand-in da, til å stå nede ved denne bakken, og så var det satt opp et sånt plastikgjære. Og da skulle jeg gå tvers igjennom da, vet du. Og ja vel, så fikk jeg ikke lov til å gjøre det da, før liksom
han som skulle være meg da, hadde gått gjennom gjerdet, og så skulle de se meg på den andre siden. Det kan de fikse i filmen, ja, ja, vet du. Jo, så kommer han stand-in da. Og han setter ut hvor han detter midt i bakken han gitt. Før han kom til gjerdet. En gang. Han måtte tas opp igjen, vet du. Han måtte da klatre på toppen og gjøre. Så ut igjen, så datt han en gang til. Og da mistet jeg tålmodigheten. Jeg så sa, gå vekk, sa jeg, så skal jeg gjøre det selv. Og så datt du? Nei. Ikke det? Jeg sto ned og tvers gjennom dette plastikkjæret, vet du, og alt gikk i orden, altså. Men Holmenkollen har du ikke hoppet? Nei, ikke lenger enn til hoppet. Forklar. Jo. Du skjønner, jeg fikk en henvendelse fra Skiforeningen. Da hadde Skiforeningen og Holmenkollbakken 90 års jubileum. Og det var i 1973. Og da ble jeg anmodet om å lave noe moro i bakken før rennet begynte, da, vet du. Så valgte jeg å lage allsang. Og det var strålende Holmenkolldag, vet du, og mass, 100 000 mennesker som sto der. Og da lagde jeg da en allsang på Pål sine høner. Og, hva heter den andre da? Pål sine høner og alle fugler små de er. Når noen synger det sammen, så stemmer det. Ja, sånn noenlunde, ja. Så sto jeg da ikke på, jeg fikk ikke lov å stå på hoppet. Men der nede på kulen, nedover hoppet, sto jeg. Med mikrofonen og det hele og greier. Og så utover et hav der. Og så delte jeg opp publikum, sånn. Og sånn. Den delen sang da Pål sine høner, og den delen sang da alle fugler små de er. Og dette her låt jo, og så hadde jeg divisjonsmusikken som akkompagnement, vet du. Og dette her låt jo sånn, det dundra. Og så lagde jeg da en ting med herrer og damer. For å se hvor, høre hvordan det går. Norges største blandet kor, egentlig. Norges største, verdens største blandet kor. Ta i skikkelig det. Oi, ja, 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 ta i litt. Du, først, for å blande revy og idrett litt, vi hørte, har jo Kolterunden her. Og fra en gammel Chat Noir-revy, altså på en gammel Chat Noir-revy, der ble det framført i vise om Kolterunden. Har du vært borte i den en gang? Nei, det var ikke jeg som sang den visen. Nei? Hvem var det? Jeg tror det var Arvid Nilsen. Ja, så du kan ikke den vise egentlig, du? Nei, nei jeg aldri ser den. Da skal du få se den her, men... Skal, hva? Ja, du skal få den her nå, men du trenger ikke å synge, da. Du sparer oss for det, så kan du kanskje framføre litt av det her. Har du sett på maken? Ja, her får du meg et råd til. Jeg framfører dette? Ja, nei, du trenger ikke å ta alt da, men ta litt. Det er så artig når vi har Kolterunden her, vet du. Ja, ja, ja. Så kan vi høre fra den. Har vi han her? Han sitter her. Nei og nei, hei og hei. Ja da, du skjønner, jeg husker godt forhistorien til dette her. Det var da Alfred Maustad spilte Trysilken ut. Ja, og han fikk heller ikke lov, det var jo en spreking. Ja. Det vil jeg si. Ja. Men han fikk heller ikke lov til å gjøre det han skulle i filmen. Det har vi snakket om her før i programmet, så det er riktig, det er riktig det. Helt riktig. Ja, det visste ikke jeg. Nei da, men nå vet du det. Nå vet jeg det. Skal vi høre på den visa da, hvis du... Nei, har du sett på makene? Ja, vi tar den. Maustad filmet Trysilknut med hopping og med slalom. Alle ser på han. Nei, dette var en fankente mann. Tror du kanskje at det var en Maustad? Ikke tale om. Neida, det var Sverre Kolterud fra Nordre Land. Ja, akkurat her har vi en. Når løypa gikk på jordet, så var det så flatt som bordet, sa han Alfred Maustad. Dette her kan jeg klare selv. Men tror du at den spilte så snart terrenget helte? Nei, da var det Kolterud som måtte til. Han Alfred var ikke snau. Den spenna på seg skia kun nau. Derfor gikk det bra. Du må ikke tro at motet manglet da.
med mimikk og med spill. Han stelte seg på toppen av et fjell, men når det gjaldt å sette opp dampen ut for selve Flubergkampen, da måtte gamle Koltruen til. Akkurat. Da... Og Maurstad, han fikk 1000 kroner da, så vidt jeg hørte. Koltruen fikk fra Nordre Land, han fikk 1,40 kroner om dagen for å gjøre allting som en Alfred ikke tørte. Og til slutt så tørte han ingenting, sa han. Så snart det gjaldt å glise og drive litt kurtise, sa han at dette her, det kan jeg klare selv. Men skulle jenta klemmes og erotikken fremmes, da var det gamle Koltruen som måtte. Ja, var det sånn, Koltrud? Var det sånn? Jo, det er nok riktig det. Ja, ja, Juster. Du er veldig opptatt som revyskuespiller av å holde tradisjonene like og legge forholdet godt til rette for den kommende revyslekt. Du har jo instituert et stipend og er veldig opptatt av det der. Ja. Det var forresten Yngvar Numme og Elsa Lystad som fikk de pengene i år. Det var min pris, ja. Ja. Det er jeg stolt av. Ja, og du, i ditt 77. år som du går nå, du er like aktiv, og hva skal du gjøre i sommer, for eksempel, på scenen? Ja, vi, i fjor da, så spilte vi jo sommer i Tirol, helt ifra augustmåned og til jul. Og så ble det en pause, og til sommeren i slutten av juni måned, så begynner vi atter en gang på sommer i Tirol, men da i Tønsberg. I kortbukser? I korte bukser og disse pene beida. Ja, det tror jeg publikum gleder seg på. Du. Dette med å bli gammel, det offiserer jo ikke deg. Dette det blir eldre, som det heter. Ja, men jeg må rasjonalisere meg litt da. Du må vel det. Men du har jo allerede tatt dette på forskudd. I en Frøland-revy så var du, satt du, hang du jo hornet på veggen. Ja. Da var du gammel da. Ja, da var jeg gammel. Kan jeg nå på tampen her be deg om å framføre akkurat den 7. far? Det er 7. far for oss. Ja, men har dere horn her da? Nei, vi har ikke horn. Du får sitte der og sitte, men vi har en lue her som... Ja, den må jeg ha. ...snekk på deg, den. Og det er stort omskiftning, dette her. Ja, ja. Alright. Og så, da jeg var på, spilte dette her på Chat Noir, så hang jeg i hornet, og så satte vajeren seg fast i taket, så jeg kom ikke ned igjen. Det var en kveld. Så jeg hang der i nesten... Ja, 3-4 nummer før jeg fikk meg ned igjen, altså. Det hadde du gått av. Nå begynner jeg å bli 7. far i huset. Ja. Kom igjen. Sånn. Og så må jeg ha på meg dette her. Sånn. Og så må jeg ha nattlua, vet du. Den er da. Skal vi se hvordan dette blir. Sånn. Ja. Ja, her sitter jeg. 7. far i huset. Ja. Jeg vet at jeg har blitt gammel nå. Jeg er så gammel nå at jeg fikk ikke på slutten, så fikk ikke jeg tilbud fra Huskerudgave. Og da er jeg jo ute og kjører. Nei, jeg skulle ikke vært med på dette her. Så var det han der Lundan da. Han ringte meg og så sa han, kan ikke du komme ned her og så være litt moromann, sa han. Tror jeg er idiot, sa jeg. Ja, sa han. Ja, da var det jo ikke noe mer å diskutere, sa han. Og nå sitter jeg her, da. Men jeg skal si en ting. Det er inn å være gammel nå. Særlig i politikken. Se på alle disse her som er overhoder bortover i disse store landene i verdensrommet, da. For en tid siden, der borte i Russland. Der ble du jo ikke statsminister før du var skinndød der. Nei. Og ja, han som er der nå er jo litt yngre da. Vet du hva, han er Reagan da. Han er jo ikke noen ungsau han heller. Han tror han er filmskuespiller enda han. Ja, for da han ble skutt på for noen år siden der, så våkna han opp og så sa han,
tror du vi må ta denne scenen om igjen, sa han. Så det er artig fyr, og sånn. Men det, ellers så er det best å bli gammel innen Arbeiderpartiet. Ja, for der burde du ikke være så gammel heller der, for å få fine stillinger. Nei, for eksempel borte i Sovjet, hvis du skjemmer deg ut i politikken der, så blir du sendt til Sibir. Men her hjemme i Norge, her blir du kringkastingssjef. Ja, ja, ja. Og så har vi han der, Ronald By, da. Det var jo ikke gamle karen det, da. Han ble tatt ut av politikken. Men han har fått fin stilling, tror jeg. Han er blitt reiselivsråd, han. Han skal samle millioner av turister hit til Norge, han. Og dæven og tomt det skal bli der ute på Fornebu når han setter i gang. Ja, nei, det behøver ikke toldre en gang, da. Så da blir det fritt fram for alle embedsmennene våre som er ute på tjenestereiser. Som kommer hjem med plastpåser med något 880. Ja. Ja, vi hadde jo han øverstkommanderende for Nord-Norge. Han kom hjem med så mange plastpåser med något 880 at han måtte ha militærfly hjem igjen. Han. Ja, men så han ubåter overalt også. Ja, i Kasse Smirnov til på hans, han sett ubåter bort i Spikersuppa i sentrum av Oslo. Ja, for den ubåten som han så der oppe på Stord, det var ikke en ubåt det. Nei, det var Elisabeth Grannemann som var ute og badet. Ja, med snorkel og svømmeføtter. Ja, altså, jeg sier ikke noe om at han tok litt feil i det tilfellet der, altså. Men så er det inn og bli gammel innen kunsten også nå. Ja, men der skulle du helst være død der for å bli skikkelig populær. Ja, de forskjellige teaterne våre og her i TV, og du har jo satt opp sånne minneforestillinger over store kunstnere som er blitt borte da. Der hadde vi jo Ernst Rolf, og Edith Piaf, og Preussen, og han Evert Taube, og spørte ikke etter manuskripter engang, ja. Bare etter dødsattest. Ja. Jeg for min del, jeg tør pokker ikke døve en gang, ja, altså, for da vet jeg hvordan det går. Da blir jeg et minne. Ja. Nei, men så er det noe annet som jeg har hørt også, og det er at jeg ligner på han der komponisten Sæverud. Ja, og det er jeg ikke så veldig begeistret for. Han er regnet for å være Norges eneste oppegående røntgenbilde, han. Og det er ikke jeg noe større begeistret for å være, jeg da. Så nei, jeg skulle ikke vært med på dette her jeg nå. Hadde jeg hatt noe teppe her nå, så hadde jeg sagt, ta igjen teppe før jeg stryker meg foran trynet på publikum og ser deg her. Ja, takk skal du ha, Leif Juster. Ja, bra du flyttet der, så hadde det blitt flere rettsaker på oss, tror jeg. Ja. Vi skifter fort stilart.